Da skal jeg få lov å ønske dere hjertelig velkommen til denne Hortadu-programmet her i Eldresenteret. Det er fritid og jord, ordsopplysningsråd og Heggelandsdalens ungdomslag. Det er Heggelandsdalens ungdomslag som har nå rotet litt i skuffene sine. Og skal prøve å føre fram her på denne scenen her i Eldresenteret. Han er nå ikke laget til så store framsynninger. Det er noe om. Han er helst lav fordi at de som er såpass opp i år og så, de som går her i eldresenteret, så liker de ikke å stige så høyt, vet du. Så han er nok ikke tillaget til, han heller ikke målet til Riksteatret. Men på en annen måte så heller han målet hvis jeg ser den, så salen her. Det var noen som sa her om søndagskvelden, at det var, vi kom så ned inn på en annen. Han var så intim, og det er nok sant. Vi kommer så, de kommer ned skuespillerne, og de kommer ned dere. Så de får veldig god øynekontakt. Kanskje det er ikke alltid så kjekt for skuespillerne, men det er sikkert kjekt for deg som sitter inne før her. Og så skal vi prøve da å vise fram noe. Noe er fra Osrevyene, noe er fra Høglandsdalen, ungdomslag. Vi har ikke andre fra andre enn de to tingene, men det hadde sikkert vært rikelig og øvset da i andre krinser også. Så jeg håper da at senere da får vi fatt i det, noe av det også. Det første vi skal gjøre her, når vi begynner å se i programmet, så har jeg en liten tekning utenpå her. Det er fra en av sketsene som vi kommer til for å se. Og det er Jan Erik Birkeland som har teknet. Han er utelitt noe programmet, men jeg tror vi skal nevne han også. Og så skal vi få en vise fra Osrevyen i 1935. Og den heter Lepsøybrygge. Vær så god. Som ikke vil stå tre og hele dager til ende. Da var det bare tre hun var utå. Vi må ha en ny, sa han Mass. Ja, jeg tar stein, sa han Lass. Ja, sier du da, sa han Mass til han Lasse. Så hadde det da før i herrestyret da tre og hele dager til ende. Hvem som nå skulle arbeide for? Jeg skal gjøre det billig, jeg, sa han Lass. Ja, han gjør det suffisant, sa han Mass. Så sier du da, sa han Mass til han Lasse. Han Lasse til arbeid med brytjobart søt. Tre og hele dager til ende. Han Mass skulle se inn at han gjorde rett. Har du fast grunn, sa han Lass. Nei, hun flyter på evjo, sa han Lass. Da sier du da, sa han Mass til han Lasse. Arbeid på brygjo fra moro til kveld. Tre og hele dager til ende. Men så syntes det pengene strakk ikke til. Vi må ha tillegg, sa han Lass. Åja, en bråte. Sa Mass. Sier du da, sa Mass til han Lasse. Til slutt stod brynt jo ferdig en gang. Tre og hele dager til ende. Hun sto nett sova støypt av betong. Jamen er jo flott, sa han Lasse. Ja, men jeg tror hun sige, sa han Mass. Nei, sier du da, sa han Mass til han Lasse. Og brydde jo seg i evjo ned.
Fri og heile dagar til ende. Og solskola enda med penger til. Trur du hun stoppa, sa han Mass. Ja, når når bøtten, sa han Lass. Ja, sier du da, sa han Mass til han Lasse. Og brytt jo seg i evjo Ja, sier seg en gang før at jeg var visst ikke fullskjøvallig, for jeg hadde noe bare på lepp, så jeg brydde ut og vært over på fattene, så hun må nå være oppover. Og det er jo når vi skal en dag i dag. Og nå skal vi gå tilbake til 1933, eller 1933, som jeg sa da. Da var i Egglandsdalsrevyen, Hei du gamle Osing. Og da fikk vi være med på et riktig kaffeslabberas. Ja, ja. Var det folk på teten av dere som gjorde det da? Ja, du. Da har vi med nytt av fine vær i forrige vekker, så det er gjort det nå. Ja, nå kommer vi med kaffeen, dere. Det skal nå bli godt med Torvald. Å, ja, det skal smake godt. Jeg vet jo ikke hvor god han er, men vi får da ta det så det er. Helt god. Men du har nå vel fått av suta løs, du. Nå som har fire voksne bønn. Du får nå vel alt opp i nevene, du, nå. Den porker de, da. 21 levende unger. Ja, 21, sa Olan, når den siste ungen kom. Ja, da vil jeg tro. Ja, men blir det penger på deg nå? Det er løye hvor det kan lage seg for enkelte. Ja, jeg har nå tenkt lenge da at jeg skulle kjøpe meg en sånn der hundundundrumlum. Og nå skal jeg nå gjøre det. Ja du, jeg har lenge hatt lyst på en slik rhododendronblomst. Men vi har vel løst også nå? Løst, ja. Åh, ja, for lenge siden. Og nå i veko, da var alle øyakkjeringene innover på Skavhello med kalvene sine. Og da var de noe meg at jeg endelig måtte komme utover på sanitetsfesten på søndag. Du skjønner, ja, jeg har jo slekt deg i hvert eneste hus der ute. Jeg har tre menn i Sydnøyo og Røttingjo. Og jeg har bedt så lenge ut i Røttingjo, for mor og mor hennes, de gikk til presten i dag. Og først, bror til første mannen hennes, han var gift med søskenabarnet til Olanden. Men nå skal dere høre en ting. Jeg hadde noe så nær vårt utsending til sanitetsmøte i Strandebarmeg. Ja, det manglet bare noen få stemmer, og hadde jeg vilja? Ja, jeg hadde vel fått de, tenker jeg. Ja, du skulle vel være prekivert nok til det, og du. Men det er noe lotterispill med disse valgene. Da skal det være stortingsvalg til høsten. Ja, da skal det. Jeg vet ikke hvem jeg skal stemme med meg. Jeg pleier å stemme sånn som Olan gjør det. Ja, det er ikke så mye å velge imellom. Høyre er for fin, og å stemme med bolsjevikene, da vil jeg nå være bespottelig. Hva er det da vi har igjen? Høyre, venstre, det har vært noe samme søvkvenner som styrer. Ja, men jeg tror det ville være lurt å stemme med Fedrelandslaget. For du skjønner deg, de vil nå visst arbeide for noe poesies, de. Og da gjør rett Lolan lov. Og hadde de fått i stand en slik fylking her i dalen nå, ja vet du, da tror jeg han verste formann. Og det skal sjå hvor stormen er blitt. Han har fått seg ny nattfua og hvite handsker. Nei, vil Olan begynne med slik fylking? Da forstår jeg ikke. Det er bare å tygge penger ifra folk. Hvor mye la dere i posen ved fylkinga? Tja, ja, men var det noe styggeskap med disse posene? Det nytter ikke å komme med små ettåringer og knapper da, nettsøk kan gjøre misjonsbøsse. Nei. Og jeg synes det var noe bruk for disse pengene våre selv, jeg. For mye vi skal nå til å gi dem vekk også. Ja, så skal det jo så mye mer til og noe må vete. Og jeg skulle nå vel vete da, jeg som har tre, jeg har nå mest av fire voksne døtre. Ja, og så er det jo ikke måte på hva de skal ha heller. De skal ha pumser, kombinasjoner, pyjamas. Og så er det da at har de gått i det en gang, ja da, da kan det ikke brukes mer.
Og enda så vil nu ikke jeg klage på mine jenter. De spjåker seg ikke til på noen måte. Men jammen er det rift etter deg. Det er altså sånn tullet nytt opp på lemet hver eneste helg at vi mest er redd de skal rive ned huset. Ja, og få seg en bra karne mot deres. Penger har han nok. Ja, når du snakker om penger, jeg har jo opp her fra sanitetsbasaren du kommer seg. Jeg stikker nett ut og henter deg. Ja, gjør da. Jeg skulle ha god lyst til å få tak henne der jeg vet. En stram kar. Den sløren. Den beste i hele bygda. En ekte slya. Ja, også denne tulle mutten oppå lemmet. Det er jo flaut å sitte her og snakke om det. Skal jammen være glad, det går godt. Ja. Ja, her kommer vi pengene. Du får ta vare på de du. Takk, takk. Det skal jeg gjøre. Ja, nå må du ha så mange takk for deg, Jakob. Jeg må skynde meg hjem og gå på stølen. Det var noe så lite. Ja, du får takk for bryderiet du har hatt for min skyld og lite hei meg og, ja. Jeg vet mest ikke om jeg kan si det, men du skjønner Olan er solo. Men har du ikke han har fått kusmo? I den alderen? Ja, og han er så sjuk. Han kan nesten ikke føte seg, mannen. Men du, det har ikke slått ned, vel? Ja, jeg skal nå hjem og skvitte da, du. Nu det koselig å kjøre seg sånn. Sitte opp i kjær og svinte litt opp mer og skue gjøre hva det meg så deg sånn. Sitte på sånn, la det gå sånn, til du på hos deg ro kan stige på sånn. Det har ikke alltid vært så sånn. Når de skute byen med sine skosan, stappa sette fulja rundt som han kunne rulla måta børa i han var på tosan. Kila på sånn, de måtte dåsan, til rygg og lea var på gul og blåsan. Nå de ikke børa i byres halsan, reis om morgen kjem til byen om kveldsang. Ja, på denne måten sløyfa store båten, dampen var den beste likevel sang. Så underleg sang, forandra seg sang, tida for deg som i dalen er sang. Hør når deira saga reis for ensang, bør og opp i stø og hadde sendt sånn. Dei kan bare standa til dei vel har landa og kan ledja seg til brydja pensan. Hest og karsan, med kjærra varsan, matlig kan få børa heim til garsan. Kjem dei no med natt i av ei reisan, det no så mykje ond og leisan. Dei fara kan i matje føra stu og stalje opp og ned, det ferdige deg smeisan. Det glatsan, dag som nattsan, ingen kviss som røra kull din hatsan. Herre enkelt det så går dei nosan, når det skal til os om heimsprek osan. På kyrkjeveg der ile ned på stengle kvile, det er fint spasera to og tosan. Om rinna nesan, det skal ikke snesan, men nye veien vil vi gå hehesan. Sundag når der ikke preika esan, og det lyster om å roa seg sånn. Veien langs passere kan de da få gjøre, det kan ingen være til på tresan. Det er så slettsan, det kan ikke lettsan, som før ut i et lite få en smettsan. Når det
gjeste bo i bygda har sand. Er det ikke rett ei bygd så rar sand? Født og dødt ei kjøre brura folk vann føre bona set oppi hos mor og far sand. Ikke så sand, vei en god sand, for alt som er av bein og kjøtt og blodsand. Herligheten har nå ikke skjønsand, gjort seg til å bære pak og fjølsand. Nei, de slepa laut så skrotten vart så bløyt som om de nett var dregen ord en hødsand. Lika glasen, de enda basen, og mangt de paske tak de måtte ta sand. Som det nå har snudd seg til å vente sand. Dalen vart jo mer og mer bekjent sand. Og både fant og fagna unes bade gagna, for her vart så fullt av sludd og splinsand. Storm og silsand, godt som mildsand, veksler om en annen nett som filsand. Ja, da han hadde skrevet mange vers. Så han hadde fantasien i orden. Det har jeg forresten hørt før, for han var en meister til å lage sånne rim og regler på ølskål og korg og solesna. Det var mange av de som ikke var noe akkurat slik at jeg ville noe lese. Jo, her ikke. Så skal vi få en av disse her, vi kan vel si at de en sånn som vandrer. Ingen vet hva det er kommet ifra. Og ingen vet hvem som lærte han av seg igjen. Kan si da at han er her skjærsliparen, som vi nå skal få se, han er foreldreløs. Av de vi ikke vet opphavet. Og det er Randi Bukkøy og Ragnhild Øvrøy, som skal se, så viser han fram. Og det er altså slik at han må være kommet rekende på i fjøl, som de sier. Men skulle han reka på ei fjøl helt oppe i Heggelandsdalen, så måtte den være kjæringen mot strømmen. Så jeg går ut ifra at han har kommet til Hattikjøling, hva så les ned til Osøro, og så hadde de tikk og kjørt den til Trillebård oppe i Heggelandsdalen.
det var Randi Bokkøy og Ragnhild Øvreide. Ærede damer og herrer, her ser det siste fantastiske skrik. Og spør de kan hende, så kan jeg kun svare at bispene våre, de ville det slik. Slik skal badedrakten din være, den kan jo brukes på dyp og på fjær. Den er ikke fin just og neppe moderne, men bispene våre, de ville det slik. Det var jo en synd og en skrekkelig skam i hvordan man i sommer hadde seg klær. Og bispene våre ble ærlig forbannet og syntes moralen var skrekkelig slær. De skrev i avisen helt uten sensur, sånn at fredeligheten den er på retur. Så skal det fortsette så blir vi nudister, men bispene våre de vil det ei slik. I 3-4 dager er satt i og grunnet og tenkte seg ved om både lenge og vel. De tenkte tilbake og fikk så ideen, og sluttresultatet det ser de i kveld. Den er jo stor, men dekker jo godt, så de ser deligheten tilbake har fått. Det som er bare sånn de ser kunne flikst, sånn for bispene våre de ville det slik. Ja, skynd deg, min venn, og få tak i en sliken, så går vi og bader, og vi er ikke flau. Vi svømmer og plasker der ute i viken, og jammen så kan de få kikke seg dau. Jeg ser de lær de, men ta dem i akt. De gjør kun det samme, vær stadig på vakt. Moralen må reddes, for det er jo tingen, for bispene våre, de ville det slik. Ja, det var Harald Eie som sång denne vise til oss. Og så her i Heggelandsdalen, her hadde ungdomslaget i Lagsavisen til Døl. Og den var slik at hun kom ut med et nummer på de dagene det var ungdomslag, eller de dagene det var festa her i. Og nå vil Ingvar Leie lese en stubbe fra 1937, som heter Fesjo. Døl, 17. mai 1937. Bladstyrer Vinsjans Lien. Som det med stortingsvalget, så det er med Fesjo. Det er 3/4 år det foregår. Og utfarten er om lag den samme. Kanskje enda mer på et Fesjo. På stortingsvalget går det noe som de kaller for stemmekveg. Slik som ikke vet hvorfor det går, eller ikke har noe mening om hva de stemmer med, men gjør det slik som de andre vil. På Fesjo er det akkurat det samme. Kveger er massevis. Og hvorfor det er der, det vet jeg ikke. Det er litt vært så god å gå når eieren vil at det skal gå. Settle hovedtingen i begge høve. Bare med den skillnaden at ved et stortingsvalg, da gir du fra deg seten, men ved Fesjo, da får du seten. Eller rettere sagt, det er kuen som får seten. Men det er du som styrer med. Og denne seten kan du bruke i 3 år.
Prøv å bruke en stemmesettel i 3 år. Nei, far. Om du er helt kista full av stemmesettler, så kan du bare bruke dem på en viss plass når valgdagen er omme. På en ku må man ha full stamtavla for å få setel. En må greie på hvor stor avdrott denne kyro har, fettprosent, stolpemål og mye mer. Men hva får du greie på ved stortingsvalg? Mest ingenting. Der er det bare noen navn som står på listo. Du taler det til. Ikke får du klippe deg i skidene, og kjenne om det er romskidene, og har gode melkeemne. Og ikke får du klippe høle øra på han. I venstre, høyre, oppe, midt på, eller under, ettersom det er første, andre, eller tredje, eller godkjenning. Heller ikke får du legge stolpemål på han. Og ingen er som spør etter faren og moro, bestefar og bestemor. Ja, nok om det. Det var fesjå på spansingsrabbene vi skulle prate litt om. Kåringskue, som det heter på fin. Det var i år på en mandag, og strålende sol var det. Selv om Askeland hadde både oljehyra og skjøstøvla. Hele formiddagen var ikke folk å se ute. Det var i floden, og pussa, skrapa, og stelte til med grimer og prata om hva de kule skulle leie kvar og kvar. Om de skulle leie 2 kyr kvar. Eller om de skulle gå 2 turer. Om de skulle ta den eller den kvigo med. Det var noe galt å dra ned med og ikke få noe forne. Og enda verre var det å ikke ta ned med, og så kan henne ha fått noe forne. Endelig kom middagen, og nå var det å lure på om noen snart tok seg av fara. Men det var visst for tidlig enda. Best å se over grimen en gang til, og ha alt klart, og kanskje pussa enda litt. Skjønner visst at det var noe ekstra å gjøre, for fritt om det hele kjeften, 1 minutt. Siste halvtimen går alle og vakter på hverandre. Ser jeg noe som fer nå? Ingen vil være først, og helgen er sist. Så endelig er det en som kommer først av kyro. Og i samme øgneblinken losner hele skrek. Det kryr over almar med blanke, glinsende kyr. Det vør ingenting, men hoppa i vei med rump og ende til vers. Utføre veien med tverrkast og rare spredt. Kvinn får ikke skrik enda over seg, og held seg med begge hender når det ser stygt ut. Men fatter seg, og dreger tampen og kuen legger på lus og tråd fremme til veien. En kommer ihåg en liten stubbe av en sång. Vil du være med så heng på. Så er det bølgen å komme på store veien, og støvsig og syne på lang vei. Kvinn har nå fått løst liv, og er foregast bakan ifrån. En tottar og dreg og helt alt, svettar og spring, spring og svettar. Voksen vil siga ned og skjorta akar seg oppover ryggen og et liggen som en rull langt oppe. Jentene kommer røde i oppgaver, blanke i øynene og åla i sokkene, og mer og mindre svette, alltid så lang vei de har erfaret, eller hvor gammel kyrne de har lett. Så er det til å bete deg i stolpene på rabbene. Det skal høvla tam, og det skal være halvstikk, helstikk, 3-4 knuter. Men det er ofte for lite. En ku kommer løs, rett som det. Musikk er det nok av. Fin hornmusikk. Jeg mener hornete musikk. Ja. En god, slump kødlete var det også forresten. Rød kødlete og svart hornete musikk. Det smaker godt med en pust i bakken når kyrne kom på plass. Og ja, men er det en fin samling en kan se. Hjartrei, blomrei, mørkrei, vildrei, dyrei, fagrei og pokker vet hva rei. Røde, svarte, grå, gråside og svartside og rødside. Og snart er kupraten i full gang. Kjæringene råttet seg ihop. Alle er like ivrige etter å fortelle. Ingen spør etter noe. Nei, langt ifrå. Jeg har en ku som eter alt du får. En annen har en ku som ikke eter noen ting. Jeg har en ku som hjelker i ett trekk hele året. En annen har en ku som står ihjel hele året. Karren er litt mer fesjående, ser ut for. De våger seg helt bort i kynna, klyper i kynne, kjenne på djura, akkurat som Askeland gjør før, gjør det etter. De lurer på om han eller de bruker mye mjøl, eller om det er rødkordene som er det beste.
Nokre av ungutdannede skal nå liksom ha greier på kyr de òg. De ferder og stiger mellom rekkene, liksom titta på ei og annen ku. Men ellers så vet vi nå hvor tankene de renner, og hva de titta mest. Jo da. Det er nok bort på denne rabben som alle nye tausene har samlet seg. En fin samling det også, forresten. Ny rase, ja. Jo, det er sikkert nok i dag. Forresten så er det mange flere av den nye rasen i år som for 3 år siden. Og det skal være så om 3 år, så tenker jeg det minka med den gamle rasen. Ja, kurasen, mener jeg. Bare prestommeren går sin vant i gang fra ku til ku. Gip i deg i siden og kjenner de under magen, hva de nå kjenner etter. Se litt på dem, frem og bak. Sleit på blyanten, skriv på en setel, klype så høy i øra. Det går helt mekanisk. Noe som må gjøres på hver eneste ku eller kviga. Det blir langt fram på ettermiddagen, da alle er ferdige, og sett effekter visst alle. Så nå er det 3 år til vi samles på rabben neste gang, med mer av den nye rasen, både av folk og fe. Ja, dette der hadde jeg vel. Og egentlig så har jeg ikke fått anledning til å glemme det heller. For jeg har delt bord og seng med en av disse der borte på rabben. I over 40 år. Og heldigvis det har gått bra. Det har ikke vært noe av dette her som jeg nå skal få se, ja. Ege stødig og mege fuddel, du må ikke tru går og sjangla, og alder dette eg om kull, om eg skulle ta meg en tur og rangla. Men når eg drikker, eg får slik hikke, eg hikka, så eg nesten sprikke. Da gjør jeg ja. Når jeg har drukket meg på kant, da vært jeg sterk, nett så jeg løva, ja, nesten så en elefant. Det må ikke tru jeg står og tøva. Jeg skal gå nå og banka kå nå, du slette tid. Hva hun skal få nå, da skal hun ja. Men kono mi, hun er stor og svær, og hun er sterk, og tung på neven, og da gjør ilt. Når kono slær, hun klarer godt å gi meg i røven. Med slikt et sittende, jeg aldri vittne, jeg får nok halla meg i skittende, da får jeg ja. Kjem jeg full heim, lyt jeg gå stilt, da lyt jeg fara ord mine støvla, for kono sjå meg, får jeg ilt, da kan du tru. Det verte høvla, for kono skjedne og slær og spedne, da er ikkje fritt. Det verte reddne, da verte jeg ja. Når jeg er full, da er jeg kar, men da sig to meg når kono vakna, og når ho meg i natten tar, då er det nett, så mot det spakna. Når kono banka meg stakkars drankar, då kjem eg støtt på bære tankar, da gjer eg ja.
Ja, men för att gå igång med en ny ökt. Hör väl lite, jag säger ökt, jag säger inte akt. Där ska du inte få se här ikväll. Jag ska nu visa fram någon lite nyare ting. Liksom blicke i de sista 10-15 år som har varit vist på sin Hägglandsvall. Och det är kanske lite annorlösna så det har varit tidigare. Men jag ska nog få höra det. Makrellboksen er jo snart på vei til å gå. Nei, jagu, bra, vi er snart ferdig med den militære, Vingo. Men denne her må standa kvar og holde stilen en stund til, ja. Men dere, man har hatt litt gøy også, he? Hva skulle vi gjort uten Dala, folke? All den gode hjelpen og støtten vi har fått av deg. Ja. Så det er så grep av kvinnfolket da. Så jeg kom på det med kaffe og egg og disse andre ting til oss. De har virkelig stilt mye til disposisjon for oss, karene. Vi hadde jo vært uten både deg og det hit i vekesvis. Eller dere? Eller disse kvinnfolk, så de har jo vært uten mannene sine i vekesvis der i år, så... Vi har nå, ja, hva skal jeg kalle det da? Samlet en del souvenirer i løpet av disse vekene. Jeg lurer på, jeg. Husker dere hun her? Ok. Hva skjer du? Der, rett innenfor denne der svingen dere i vei. Bra mat. Da sier dere en ting og ingenting. Oi? Ingenting. Fåttet dere av henne her, da? Enten var hun fra Voss, eller var det Sogn? Husker ikke jeg, men. Blei noen fire bleiter i muren. Det gjorde ikke så mye. Dere var pokker, så godt kamuflerte der. Ja. God den. Ja. Ja, gud meg altså. Det var jækla langt. Og springer helt fra Rød og ned til butikken, men... Det var noe vel verdt da. Noe flytende proviant måtte vi jo ha mens vi ventet på denne fienden. Ah, dere, kan vi snakke om denne fienden? Kjøpt bare. Hvor tid hun felt? Ikke sier du noe? Det er den kjedeligste krigen jeg har vært med på lenge, dette her. Det var vel melding på radioen eller noe sånt. Ja, men dere, jeg tror jeg skal få tak i disse her souvenirene våre. Hæ? Ja, i tilfellet. Jeg stikker de inn i kallet mot deg. Men får de igjen? Ja, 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 ja. Ja, ikke tror du får de. Nå, nei. Nei. Men jeg er nå helt sikker på det her nede på eie. De kjente angiv på oss. Jeg har funnet, vi lurer dem på bakkene der borte, så han er grisabonden der. Han har sprøytet møk. Det gjør vi. Hent dere. Og fien kommer smygende i grålysing og slenger seg ned på de bakkene! Urk! Det skal ikke bli lett for de da, nei, å få tak i sånne der flotte souvenirer. Det vet jeg sikkert. Det var tøft dette her, du. Nei, du.
Vi tar oss en støyt. Da har hun ikke sagt noe om. Skjønner, jeg kjenner han bonde der inne. Vi fikk noe da på primusen. Her er tom snart. Primusen? Kan ikke bruke dette som rødsprit. Kål nu! Dette putter man ikke på primusen, nei. Dette slår vi opp i kaffeen da. Så rører vi skikkelig godt rundt. Og så... Man smaker på dette. Så om det er noe tiss. For fedrelandet! Og fienden! Nå ja. Da varmte noe godt. Stikken er litt blaut, jeg får ikke fyr på pipo en gang. Det var altså operasjon Bjørgvin, den militærøvelsen som var her for en par år siden. Og det var Ragnhild Øvrei, Eli Hattvik og Randi Bukkøy som følte jeg fram. Og hun som satt her, hun hadde skrevet det. Kanskje burde jeg reist til et varmere land, bort fra kulde og ensam og brun. Om natten alike og grubla på alt som kan hende på øya der vest. Og jeg kulsa så smått, for det kjennes så kald, og når dyno jeg fryser dist mest. Og en natt og en låsik, og grubla og frøs, fikk jeg for meg en brukbar idé. Da var gjerne på tid, at jeg selv slo meg løs. Og jeg tenkte
at slik skola ski. Jeg skulle skriva en lappe og leggja igjen på en dunje på håret det ble. Og så skriva så fint jeg fikk til, kjære venn. Ta imot denne enkle beskjed. Jeg er faren til Bangkok, men skal være snart. Jeg må kjøpe meg nåle og tråd. Jeg har hørt det skal være så rimelig nå. Vi må spare så sant det er også. Hvis jeg finner en hus hjelp, med. Ja, så sant du er rimelig da. Så kan du reise bort av de nye og ned. Hver gang vært det for grå. Ja, da kan du. Ja. Da var planen må veta med frakt og med fly. Ned til Bangkok var mykje for dyr. Så jeg får vel ta bussen til nærmeste by. Så jeg ikke ser alle styr. Og mens lørdagen lider og mørket fell på, skal jeg leita i skuffer og krær. Etter sokkene mine, den innstøtta grå, mens jeg tenker på Bangkok og ler. Det er godt jeg kan drøyma om palmer og bass, og strender med endeløst hav. Mens jeg leitar og spør, utan ro eller rass, kan vi mer ro vatt som kan gjøre. Ja, det var Jim Øvredal som hadde skrevet teksten. Og neste, som vi skal få se, har også inn i Øredal skrevet teksten på. Men grasenkjemann og grasenkjemann, det kan være så mångt. Ivaren i Øykjamyro, han har fått sin ny kjæring. Og den gamle, hun rullet ut på Haukabellhammeren og kom vekk. Nå var på jakt. Ja, for gamle kjører jo til Ivaren. Ja, går inn nå altså. Vi gikk på hjortøret på reineste høst. De sa at du var så steit og glad i kjøt. Ja, det stemmer da. Med den nye kjæren jo, da var en slik som han fikk i posten, som de sier. En slik annonsekjæring som antagelig har gått i en eller annen by bort på Østlandet i månedvis, uten mannfolk. Men da skjedde det noe med Ivaren etter den nye kjæren jo kom til Øykjamyro. Jeg kunne se det på øynene. De satt liksom inn og morgen, det var noe helst morgen, ja. Ja, og noen de mente det var maten som gjorde det, mens andre de mente at hun var nok litt for stri med han om nettene. Ja, jeg og Peren, vi stakk opp om han i hele dagen med, for jeg så hva kjæring jo kom i rutebilen. Jeg får se. Kom inn. God kveld, Ivar. God kveld, ja. Er du alene i kveld? Ja, i kveld er jeg endelig for meg selv. Kjæren jo er faren til bygden gjeld jo. Det var noen mitavinpillere hun måtte ha seg om. Mitavinpillere? Ja. Ja vel.
ser noe så lite til deg i det siste, du. Har du noe travelt, eller? Jeg tror bedre du er forelsket fremdeles, jeg. Det er noe helst kjæren jo som har det travelt. Men det får all slags mat i meg. Ja, mat må vi nå sakte ha, Adle. Det er ikke slekmat. Det har aldri vært slekmat i Øytjamuren. Hun eter, Gud hjelper meg, gras. Hå? Så er kviga. Hun eter ikke gras, vel? Det har ikke vært jeg noen nærmere å sammenligne det med. For om morgenen, da får jeg te. Så hun har kokt og blomstret av hundersleiter. Skal du ha forresten? Ta en tår. Hundersleiter? Det er godt. Og så til middagsmat. Da er det så mye gras oppi maten at paddene ser ut som halvfulle siloer. Og hvis du finner en pølsebete så stor som negro, og får ausa med gras, ja, da er du heldig. Og etter middagen, til dessert, ja, får jeg enten høymøllesuppe eller løvetannsgelé. Og i går, da kom hun dragene ned og liene med et fong med Einstab og Tistla. Da hun skulle være så godt for helse, hun sa hun. For det var så mye stivelse i da. Ja, du kunne jagge trenger noen stivelse du i din alder, ser du på. Ja, det, jeg må bare huske på da at hvis det hadde hatt alminnelige kjeringer, så hadde det nok måttet i skogen ditt ugras det også. Jeg må ikke tro hun kan sammenlignes med den gamle. Hun åt fisk og kjøtt som vanlige folk. Så gredde hun seg med et nummer for dagen. Et nummer for dagen? Du er jaggu kommet oppi da. Ja. Sprekere kvinnfolk, det har aldri jeg sett. Ikke på bildet engang. Sånn, noe lønne. Det er mer sånn. Men dere vet, dere botanikker, det har jeg aldri vært. Nei, det er noe sånn. Men jeg har noe grann med bra for da, for hundersleitja og prestakrage, da kjente jeg noe alltid det. Ja, løvetann og høymøl også. Men nå går det på svensk og latin fra morgen til kveld. Vet dere forresten hva dette buskaset her er? Nei. Det er dette, det er Juniperus communis. Har jeg lært? Ja, vel. Hun skulle ikke være en sånn vegetarian da, vel? Så bare idle etter gras. Vegetarianer? Hva var det enda så da? Nei, hun er verre. Hun er regelrett grasoman. Hun måler blomstret på senjo, og har tekket halve kjøkkenet til hage med blomakasse og alt. Men du må da være litt forsiktig med hva du heter, for det er sikkert mye til dette her som dreper deg giftig. Ja, du vet, noe triks det har jeg nå lært meg til. Så når vi skal ete, så lar jeg alltid kjeren jo sette seg til bords først. Tek hos noen skjeier i tilfellet skulle være kommet noen sviner oppi, og da ser jeg det nå. Men du kan jo ikke være hjelpe med dette mennesket. Kom til vinteren da nå. Hva mer? Nei, jeg er ikke så godlig tyst i dag. Jeg er ikke så veldig tyst. Nei. Til vinteren da, når det ikke er gras og lau og kalvtinne, hva vil du da gjøre? Nei, først så kommer hun vel til å snøye blomakassene i glaset. Går det noe til å se ut? Bra er noe da. Og så fer hun vel i skogen etter haustløyva og lyng. Gjennom begynner hun med børker. Men, et hun ikke fisk i det hele tatt da?
Den nærmeste jeg kommer med fisk, det er som oftast olagrastuing og olagrasuper og tungstuing. Men jeg vil ikke si at du ikke smaker fisk. Men du vet, med så mye gras i maten som dette, så skal det ikke store fiskarbetene til før du greier å mette 5000. Men den verste, da tror jeg at jeg ble vassdrøkjent av alt dette graset. Ja. Men det kommer vel med til vinteren, for da frykter jeg det kan være vel mye torøy. Ser du alt begynt på deg? Ja. For inn på loven, jeg har opp under taket og hel hes med blomster og greie. Ja. De gamle tobaksblad som jeg hadde spart på deg fra krigen. Ja, hvor er det? De hadde vevet. Nei! De kan jeg an. Men et obær da? Eller er det slutt med syltetøy også nå for deg? Nei, syltetøy da lager hun. Men hun lager det til de ferske skøter på gran. Så når du ser hva du eter, når i dagslys sånn som dette, så kvirer du med til hva det er for syltetøy. Ja, det skjønner jeg noe godt. Men det er en ting vi har lurt på. Hvor fikk vi egentlig tak i dette mennesket da? Da må du greie ut om. Nei, du vet, jeg får noe. Jeg får dette bondeblad. Så jeg setter her og leser i. Ja. Og der står det noen sånne annonser om slottehjelp og sånne som vil være personlige. Ja, personlige. De vil være til hygge og nytte. Akkurat. Så jeg sendt meg inn i skriven annonser om at jeg ville gjerne ha et menneske til å hjelpe meg i slotten. Og da var napp i første havet. Da skrev hun brevet. Hun skrev at hun ville være blomsten min. Ja, jeg tenkte nå ikke så nøye over da. Jeg trodde nå da. Å, men jeg så det lese seg forderva på romantikk og historier fra virkeligheten. Og så skrev hun at hun var glad i jord. Ja, tenkte jeg. Det var godt å få noe slekt i hus. Men at hun var glad i vassav og høymøller, da stod det ingenting om i brevet. Nei, ja. Men, et du heller ikke kjøtt da? Sånn som gamle Gurino gjorde. Kjøtt? Nei, kjøtt, det er bannlyst. Å? Det er så vidt hun eter de kjøttetende plantene som heter fløge. Men, inn på loven, da har jeg lurt unna en hjortavknute til Gurino. Men jeg minker på den om nå. Ja, da er noe jobbtid snart og slaktetid, så det kan ha vært det bra. Tenker på deg. Men du, når vi kom inn her i stad, så gikk vi forbi soverommet ditt, og utenfor der stod det en frodig grønn tua. Hva er det for noe? Det var noe greie som kjeringen kom dragende med innifra Hjemdal. Ja. Løpstikke kalte de derfor. Løpstikke. Og sånn som du skulle tydde på om natten for til hvert da, sprek og ungdommelig. Du har ikke mye til dette slaget. Ja, du vet jeg har. Som dere så i sted, så er det en hel tur nede over søverumsplassen. Ja. Og her hindagen, nå fant jeg en hel sekk med frø. Skal vel plante i blomakassene til vinteren, tenkte jeg. Vi lurte nå bare på om vi kunne få med oss noen stilker hjem. Hva tror du om det? Ja, velsigne dere. Bare ta nett så mye dere vil ha. Men dere må være litt forsiktige og ikke ete for mye i begynnelsen. Hva da? For det har hendt seg at virkningen slår opp. Opp? For dere kan tungehovne opp i stedet for. Nei. Du blir blå. Ja, jeg får bare vann. Nei, jeg tror ikke vi vil ha disse der plantene dine likevel, løpstykkene. Vi får bare ha dem for deg. Nei, jeg vil nå råde dere til å greie dere uten. Husk på dere har alminnelige kjeringer, dere. For da skal helsa til å tøle løpstykkene. Ja, min mening er nå at
blomstrarna höver sig bäst i vasa eller i buketter, det är nog min mening. Ja, det bjönte nog väl. Det var väl så det bjönte för henne också, tänkte jag, i buketter. Uh-huh. Men så blev det bara värre. Uh-huh. Men nu grejer jag snart inte mer. Får jag inte kött i morgon den dag, ja, så ber henne resa till här. Det är Hedemarken. Ja, det var där hon kom ifrån. Ja, här är Hägglandsson. Här handlar det slik att gutan har lagat en fest och jäkla lagat en fest. Den militärskassen, den var skriven till skottårsfesten i 880. Och denna som är nu ska köra fram. Den här nyaste av allesamne, den var skriven till gutafesten som de svarade på. Nu i vår. Ja, jag glömde visst att säga att det var Anstein Lien som var, hade fått så mycket gräs i maten och så var Per Rö och Harald Eier som var nog på besök. Men nu ska Johnny Olsen föra fram sig och visa. Trimvisa. Jeg trøyt av å være husbond her i bygden. Jeg sitter alene her hver enda kveld. Hvor det blitt av kjærlighet og hyggjo? Når jeg må ta meg to alt husastand. Ikke før hun kommer hjem, så er det ute. I trångt rik og gule joggesko. Jeg kommer selv fra jobb og er helt ute. Men begynner skrubbe gulv og vaske do. Nå vil jeg legge ned protest. Och hele trimmen. Och vara med mig idag är inte grej. Och skulle jag en källangång i kosen. Så säger hon att jag är blivit. Vi har snackat om att laga treje ond. Du är liksom guden som nu står för tur. Men i prästaboko står det klart i skriften. Du ska inte så din sed i stein. Du vill jag fora hon med flask och chokolade. För da sticke ut med skinn på knokkelbein. Hon sier hun kan med tenka på andra. Når hun rund og trivelig om igjen. Hun vil jeg legge ned protest på hele trimmen. Hennes coolaste och role unna lull. Och skulle jag en källhundung bli kosen. Så säger hon att jag är barn.
Det var nok det siste vi hadde. Og så er det for meg bare til å takke skuespillerne for det de har vist fram. Til musikken for det de har gjort. Og sist, men ikke minst, de som møtte fram her i kveld. Og ga oss denne hyggestunden nå. Og så får musikken et bittelite, så får vi prøve om vi får litt lys på scenen. Takk for i kveld, og vel heim.